Måten vi produserer på mener jeg mer bærekraftig for fremtiden, i og med at vi ivaretar fiskevelferden lengre på land. Vi får en bedre produksjonsutnyttelse av det som et husdyr. Og vår fordel ligger jo i havet, men for å kunne bruke havet uten å påvirke det for mye, så må vi lage en stor smolt som vi setter ut under kontrollerte forhold på land i Fishbase.